Det er jo artig, jeg visste jo akkurat den gleden som jeg følte der og da når jeg scoret, så jeg er gjerne klom flere ganger. Men tidligere lagkamerater i Bodø-Glimt ville ikke la Brattbakk og kompani slippe til foran mål. For fra første stund var Glimt på offensiven, og etter bare halvminuttet setter Tom Kåre Steirvik an tonen for kampen. Rosenborg ble presset tilbake det første kvarteret, men så får laget frispark ved Stig Inge Bjørneby. Ballen går utenfor keeper Vestas rekkevidde, men i stolpen, og det blir til slutt corner for Rosenborg. Farlig inn foran mål. Og Erik Hoftun stusser den forbi Glimt-forsvaret. 1-0 til Rosenborg i det 17. minutt av kampen. Lufta gikk litt ut av Bodø-Glimt etter dette, og laget kom først tilbake mot slutten av omgangen. Men Anthony Gregory skyter utenfor, og Rosenborg kontrollerer spillet omgangen ut. Tom Kåre Steirvik tar frispark 3 minutter ut i annen omgang. Men fortsatt 1-0 til Rosenborg. Rosenborg spilte seg til mange sjanser, men laget greide ikke å utnytte situasjoner foran mål. Her burde Øyvind Leonardsen ha lagt på til 2-0. I stedet kom Bodø-Glimt sterkt tilbake. Og det blir Runar Berg som utligner for Glimt i det 9. minutt av omgangen. 1-1 og stor jubel blant de 6778 tilskuerne på Aspmyra. Nå bølget kampen fram og tilbake. Stort tempo, men det var lite oppfinnsomhet i angrepet hos begge lag. Sjansene var der, som skuddet til Roar Strand etter 18 minutter. Bodø-Glimt hadde til tider godt grep på midtbanen, men konsentrerte spillet sitt for mye i midten. Dette blir for enkelt for Olaby Riise. 27 minutter er spilt, og Kjell Roar Kaasa får pasning fra Øyvind Leonardsen. Keeper Vestad er våkent ute, derimot sover Rosenborg. Ståle Stensås burde ha skutt. Målet er åpent. I stedet blir det et ufarlig skudd over. Men Rosenborg kom tilbake. Corner etter drøye halvtimen. Og Roar Strand legger ballen i mål. 2-1 til Rosenborg over Bodø-Glimt og fortsatt tabelltopp på Trøndelaget. Ja, jeg synes ikke vi hadde brukbart tak på første gangen, men andre gangen kom Bodø-Glimt mye sterkere. Vi hadde en del kontringssjanser som vi burde ha utnyttet mye bedre, og alt i alt så synes jeg vi vant en fortjent seier der også. Og Arne Hansen har talt. 3 poeng til Roar Strand Rosenborg, 2 poeng til Runar Berg.